Hei sånn YouTube, dette her er Barfar, og vi er tilbake med en ny video. Vi skal spille Trouble in Manuel, men jeg lager den videoen her litt på grunn av at jeg bare skal snakke om litt at jeg faktisk har fått partnerskap med Freedom. De sier at det er masse som har vokst med dem og sånt, så vi får se hva som skjer. Kanskje det her kommer til å gå bra, kanskje jeg kommer til å bli større, kanskje jeg kommer til å bli mye større, jeg vet ikke. Vi kan jo få håpe på det. Vi ser om vi, hvor langt det rekker å komme nå, for nå er det bare 5 sekunder igjen. Ja, jeg kom hit. Faktisk lenger da. Ja, der falt jeg bort. Ok, vi kan løpe. Kom igjen da. Skal vi se hva slags nætter vi får. Ok, vi hopper opp ned der. Tydeligvis så skjedde ingenting på det. Ja. Greit. Ok. Fine. Be like that. Faen. Jeg trodde jeg kunne gå i vannet. Det hadde vært fint å ha den jo da, før jeg liksom... Nå støtt liksom. Takk. Nå er jeg bare på spånen. Ok, jeg må se hva det blir. You're a detective, find out the traitors. Find the traitors. Ja, men jeg har da fått partnerskap, og må jo håpe at det går bra. Og så får vi se om jeg vokser nå. Se om jeg blir noe større på YouTube. Så ja. Og... Da var det enten å bli sluttet på ham. Ok. Vi skal bare bli en feil. Ok, jeg må følge med chatten til han. Oi, takk for Steinsveit. Vent, vi skal bli sluttet. I kill the traitor. Ha, bullshit. Ok, kom her. Nei, ikke jeg kan strømme han, det er helt skummelt. For long that a tracer. Oi, oi, oi. Oi. Du ligger tynt her, mister. Oh, wow. Fuck, liksom.
Gut, mitnehmen. Ein Bilder. Se, innsendt. Yay! GG, ja. Men tusen takk for at dere så på, folkens. Så håper jeg vi snart ses igjen. Jeg skal prøve å legge ut video mest mulig nå for å bli større eller bedre. Så videre og så videre og videre. Så vi ses snart i neste video. Tusen takk for at dere så på. Digger dere alle sammen. Husk å legge ned en like. Så ses vi neste gang. Ha det bra!